Dag Finn. Ja, takk skal du ha. Ja, jeg skal snakke om Sakkeus. Og mange av dere har sikkert vokst opp med han I barnesabbatskole og så videre, men jeg helt sikker på at som med mange andre historier I Bibelen, så de ikke bare for voksne eller bare for barn. Og jeg tror vi skal finne ut at den historien om Sakkeus, den har også noe å gi til oss voksne som har levd I mange år. Så vi skal se på den sammen, og det interessante jo at det bare Lukas som tar han med I evangelien. Altså. Det rart. Kanskje det ikke så rart, men han var jo ikke så veldig populær mann I Israel. Og, men Ellen White, hun har viet et helt kapittel til han I Alfa og Omega. Så jeg tror det noe viktig til alle mennesker der. Så vi skal låne denne fortellingen fra de onde litt, for det ikke en banal fortelling. Den forteller mye om frelse, og jeg håper at, at vi ser mye misjon bak det vi har I Bibelen. Og jeg må sitere en god venn som sier at alt I Bibelen handler om frelse, enten indirekte eller direkte. Og det tror jeg, og det for alle mennesker, og jeg synes det så spennende med sånne historier om sånne enkeltmennesker som kanskje kan virke helt håpløse. Altså det ser ut som Jesus ekspert på de aller mest håpløse. Og han får det med seg på en eller annen måte. Men Lukas, han var nok noe spedalsk. Det var noe med han som ikke var så tiltalende. Fordi, og da skal vi gjerne, nå kan dere være med og bla I Bibelen, I Lukas 19, fra første av kapitlet, så skal vi se på denne mannen, og hvordan det går med han. Fordi her Jesus på ferd fra sitt hjemmested opp I Nazaret, og han skal opp til Jerusalem. Altså det sydover, men det kalles oppover, fordi det oppover I terrenget. Og da ser det ut som at han foretrekker å bruke den veien som går langs Jordanelven og nedover. Først til Jeriko, og så videre rett vest mot Jerusalem. Og det ikke så rart, fordi det jo langs Jordan, det var noe særlig fruktbart, og bodde flere mennesker der, så han ville bruke denne veien nedover, eller oppover til Jerusalem til å snakke om frelsen, om Guds verk. Og han hadde med seg en hel flokk som skulle til påskefeiringen I Jerusalem. Så vi leser I første verset står det at han kom inn I Jeriko og dro gjennom byen. Det han hadde gjort før han kom dit, det var å helbrede en blind. Og han hadde ikke så lenge før der igjen hadde vekket opp Lazarus fra de døde. Og dette var jo noe som hadde blitt kjent, sikkert også blant de som ikke var så faste kirkegjengere, som Sakkeus. Så han hadde kanskje øynet et håp, fordi Sakkeus, han hadde nemlig vært på en av møtene til døperen Johannes. Det sier Ellen White, at han hadde blitt påvirket av hans tale, og han sa jo at du skal ikke ta mer betalt enn det du skal. Du skal ikke utnytte mennesker. Det hadde påvirket hans hjerte. Så her står det at Jesus kom inn I Jeriko og dro gjennom byen. Der var det en mann som het Sakkeus. Han var overtoller og svært rik. Kan du ta det, hva betyr det navnet Sakkeus? Jo, det betyr faktisk ren. Men han var nok ikke så ren på det tidspunktet, men kan ikke hende at foreldrene hadde en profetisk gave der, fordi det skal endre seg. Han var toller og tjente egentlig en veldig ugudelig stat, og det var som romerriket. De hadde jo lagt opp til at det skulle foregå
uheldige ting, fordi de var for, de hadde i hans arbeidskontrakt var at han skulle ta inn en x antall mengde med penger, og så skulle han få resten, som han klarte å ta inn. Ubestemmelig hvor mye, men jo mer han lurte folk, så jo mer tjente jo han, og han hadde nok vært flink på den businessen der. Og han var ikke bare toller, men han var overtoller, så han hadde sikkert noen under seg også i det distriktet ved Jeriko, og der hvor Jordan går over i Dødehavet, det området der. Svært fruktbart område, og det var også et knutepunkt for handelstrafikken fra øst. Så Jesus han går innom Jeriko. Kanskje han visste at det var noen der som trengte hans oppmerksomhet. Men for dette her var hans siste anledning til å treffe Sakkeus i Jerusalem. Og Jesus var jo opptatt av alle mennesker, og særlig det å frelse det som var fortapt. Så det leser vi i Matteus 18. Denne innstillingen i vers 10 så står det: «Se til at dere ikke forakter en av disse små, for jeg sier dere at deres engler i himmelen ser alltid min himmelske faders åsyn, for menneskesønnen er kommet for å frelse det som var fortapt. Slik er det ikke deres himmelske fars vilje at en eneste av disse små skal gå fortapt.» Da snakker vi ikke om fysisk vekst. Det er om de som kanskje ble ansett som helt lost for frelsen. Så disse er Jesus også minst like mye interessert i. Mennesker fra alle samfunnslag. Alle samfunn har jo en viss hierarki med de som er på toppen og de som kontrollerer de under. Og Sakkeus, han var nok på siden av det systemet der. Han var på en måte en sånn outcast, som vi kaller det, som har satt seg selv, eller var satt på utsiden av det jødiske samfunnet. Så han skilte seg ut. Men Sakkeus, i det verdisettet at du er vellykket ut fra hvor mye penger du har, og hvor mye materielle goder du har, så var han faktisk en veldig vellykket mann, men ikke i det jødiske samfunnet. Men så skal vi lese fra verset 3. Her står det: «Han ville gjerne se hvem Jesus var, men han kunne ikke komme til for folkemengden, for han var liten av vekst.» Han var liten av vekst, og det tok, han ble ikke tatt hensyn til. Det var veldig sånn albu seg fram, og jeg skal se Jesus, og de tenkte nok ikke at han heller var en aktuell kandidat for Jesus. Han var ikke verdig til å komme i kontakt med Jesus i flokken. Men så står det at i vers 4, da løp han i forveien og klatret opp i et morbærtre eller fikentre, det kan være begge deler, for å se ham på et sted hvor han kunne komme forbi. Så han hadde håp om at Jesus kunne komme forbi en plass, og fant et tre hvor han klatret opp. Og der står det at han løp i forveien og klatret opp i et tre. Det er jo mer som en liten gutts oppførsel, er det ikke det? Det er ikke liksom en sånn verdig overtoller som var rik, blant annet. Og sikkert eide en flott hus i Jeriko. Og hadde ikke bil, men han hadde vært biler, så hadde han nok sikkert hatt en flott bil også. Og det forteller oss, hva forteller det oss? Hva hadde skjedd med Sakkeus før han traff Jesus her? Jo, det står at det sier oss at han hadde en lengsel etter å treffe denne Jesus som var, han hadde hørt så mye godt om, som var synderes venn og tolleres venn. Kanskje det var hans håp i verden, for han hadde jo blitt overbevist om synd.
gjennom døperen Johannes. Og han visste at han var uren. Men hvorfor gikk han ikke til menigheten? Hvorfor gikk han ikke dit? Han visste jo at det var der, det var Guds menighet. Det var der Guds folk traff hverandre og hadde sitt samfunn. Hvorfor gikk han ikke dit? Kanskje han måtte treffe Jesus først. Så her spilte Johannes en viktig rolle. Han hadde gått foran og jevnet ut veien, som var hans misjon, før Jesus kunne komme etter han. Det var lettere for Jesus å gjøre misjon når noen hadde gått i forveien og gjort og en, fortalt om noe om det som var i veien med folk, Guds folk den gangen. Og han hadde faktisk blitt grepet av det. Han hadde ikke tatt anstøt av det budskapet døperen Johannes hadde gitt folket. Men det var også en veldig viktig annen ting. Det var at en annen del av Gud var i virksomhet før Jesus kom her. Og det var Den hellige ånd. Ellen White sier at Den hellige ånd hadde overbevist han om synd. Så her er det mange parter som er inne i historien til han lille mannen vår. Så her klatrer han opp i et tred. La oss si at det er et fikentred. Hvor er det vi leser om fiken og fikenblader ellers i Bibelen? Vi får møte det tidlig i Mosebøkene, hvor det var en slags dekke for en nakenhet. Og vi kan også si at i overført betydning så dekket Sakkeus seg bak disse bladene. En dårlig dekning. Men han ville bare se Jesus. Hvem var denne mannen? Så da står det at og da Jesus kom dit, så han opp og sa til ham, Sakkeus, skynd deg ned og kom ned. Tenk på det. Her prøver han å skjule seg for flokken. Fordi han var jo litt skamfull overfor den rollen han hadde blant Israelsfolket. Og så stopper Jesus opp med hele flokken, og de stirrer opp på denne mannen oppe i treet, som om det var en apekatt oppe i et tre som gjemmer seg. Men det var fordi han var sugen etter å møte Jesus. Og her prøver Jesus å lære opp disiplene og i hvert fall Israels folket hvordan er det misjon kan foregå. Her er det at Jesus benytter anledningen til å vise at her er det mennesker som vi må passe på har en og ikke en dårlig skjebne. Så han prøver å oppsøke det som er fortapt, som vi leste. Og han sier her, han ser jo det at denne lengselen er etter Gud er hos Sakkeus allerede. Og jeg lurer på om ikke, jeg har det ikke fra noen kilde, men hva var det Jesus brukte disse bønnestundene til om morgenen? Hvor han sto opp før sola omtrent og brukte flere timer i bønn på sine knær. Kan det hende at han ba for sånne som Sakkeus også? Jeg lurer på det. Og hvordan kjente han igjen navnet til Sakkeus? Jeg tror han som var glad i tollere og syndere, var kjent med Sakkeus og hvilket rykte han hadde og så videre, men han så forbi det, han så på mennesket Sakkeus og hva han kunne bli. Så han kaller han ved hans navn. Det er noe spesielt når vi blir kalt med vårt navn, i stedet for å si bare du, eller kan ikke du bare, hvis han sier sånn, Willy. Det er mye mer personlig når vi bruker fornavnet til hverandre. Så her prøver Jesus å vinne hans tillit og hjerte mer enn han ville
om det var en bare en tilfeldig person. Han vil fortelle til Sakkeus at jeg vet hvem du er, jeg vet hvordan du har det, jeg vil nå frem til deg. Og så sier han, skynd deg og kom ned, jeg vil treffe deg. Kanskje han gir han en klem en gang, jeg vet ikke. For i dag må jeg ta inn hos deg. Hva betyr det i denne kulturen at man ville komme til noen, komme på besøk til noen og gjerne spise sammen? Hva betydde det for dem? Og det betyr noe for oss i dag også, men det betydde kanskje enda mer på den, i den kulturen. Det betydde at man hadde et inderlig samfunn med hverandre. Man var gode venner, man delte personlige ting og så videre. Og det er jo det Jesus sier i Åpenbaringen 3, i budskapet til Laodikea. Han banker på døren, og han vil gjerne komme inn og ha samfunn og spise med deg. Så her er det at dette her går i oppfyllelse, bokstavlig talt. Så det som det fordrer er jo denne nye fødselen, som vi hørte om i sabbatskolen for øvrig, som gjør at den hellige ånd, den gjør det mulig for Jesus å nå frem. Og det var å akseptere Sakkeus sin lengsel, og han ville bringe fred ved å ønske hans samkvem, ved å komme inn i hans hus. Så her viser også han for hele flokken han har med seg. Her er det en person som vi vil løfte inn i det jødiske samfunnet. Det skal ikke være noen på utsiden. Er det mulig, er det et samtykke, så skal vi få det inn i vår sosiale sammenheng og i menigheten. Fordi her visste Jesus at det her hadde skjedd noe med Sakkeus. Og det blir bekreftet videre. For her responderer Sakkeus. Hvordan er han responderer i vers 6? Han skyndte seg da ned, for det her står, sier jo Jesus, skynd deg ned, kom ned. Ikke drøy, ikke ta deg god tid og si det at nei, vi kan ta det en annen dag, det passer ikke så godt. Og husk på, når han kalte disiplene, det står at de straks, står det, så tok de imot kallet fra Jesus. Her står det også at Sakkeus responderte. Han skyndte seg da ned. Han var tent av en iver. Var det fordi han følte seg fordømt? At han var redd for å gå fortapt? Nei, han følte at han hadde en Gud som elsket han og som ville være sammen med ham. For det står her og tok imot ham med glede. Halleluja! Tenk på, her har du en mann som har vært fordømt og levd i materialisme og elendighet i hele sitt liv og lurt mennesker og sikkert fått en veldig sløv samvittighet med åra. Så ser vi at her tar han imot Gud med glede. Han ønsker å respondere på Jesu ord. Og det skapte jo nytt håp hos den håpløse. Og han... Da tenker vi på hvem andre var det som tok imot Jesus med glede. Jesus selv brukte en lignelse hvor han, det var en som solgte alt han eide for å få hva da? For å få en skatt. Den skjulte perlen i denne åkeren. Og det er dette som Sakkeus gjør akkurat her. Hans avgud, pengekontoen, den betydde ikke noe lenger for han nå. Så her ser vi, det blir bekreftet videre. Men vi må ta med vers 7 dessverre, fordi her er det ikke alle som liker det de ser. For her står det, alle som så det. Det står alle som så det. Tenk på hvor påvirket de er og konforme en sånn menneskemengde kan bli. Står det at de murret og sa... Og hvem er det de anklager her? Jo, de anklager Jesus, for det her står det. Han har tatt inn hos en syndig mann. Ja, han hadde vært syndig, akkurat som disse i flokken, som kanskje fremdeles var litt syndig, fordi de
De var i hvert fall elsket, i hvert fall ikke Sakkeus. Så poenget her er jo det, ja, han har vært en stor synder, men det er ikke der han er nå. Han, Jesus ønsket at de skulle se endringen i hans holdning til Jesus. Men de var litt treige til å oppfatte det som skjedde med Sakkeus. Er det ikke sånn også at vi noen ganger vi har litt tvil på den personen der? Han er sånn og sånn, men vi tenker ikke at Gud kan, at alt er mulig for Gud. Vi kan være litt treige sånn. Men tenk på om vi hadde levd sammen den gangen Saulus raste rundt i menighetene, og så kommer han tilbake som en omvendt mann, og hadde ikke vi vært litt tvilsomme til han mest aktive motstanderen som de hadde? Ja, jeg tror kanskje jeg også hadde nok vært tvil til denne mannen. Men Sakkeus sto frem og sa til Herren, og det sier han så alle hører det: Herre, halvparten av alt jeg eier, det skal jeg gi til de fattige. Og husker dere, det er ikke lenge før i Bibelen, i Lukas 18, da har vi en mann som også hadde møtt Jesus. Han var en ung, rik mann han også. Hva var det han? Hvilken resultat fikk det med møtet til Jesus? Jo, vi leser i vers 23 i Lukas 18. Her står det at, men da han hørte det, ble han meget bedrøvet fordi han var meget rik. Helt motsatt reaksjon enn Sakkeus, fordi han ble glad. Og i sin glede så lover han bort halvparten av det han eier og mer til. Og da husker vi Lukas 18, 24. Og da Jesus så det, sa han, hvor vanskelig det er for de rike å komme inn i Guds rike. For det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å gå inn i Guds rike. Er det noe feil å være? Er det rikdommen som er problemet? Fordi her ser vi Sakkeus. Han bruker rikdommen sin. Han ærlig og uærlig opptjent, men han vi leser videre i vers 26. Da de som hørte det, hvem kan da bli frelst? Men han sa, det som er umulig for mennesker, er mulig for Gud. Og hva er det som Gud har gjort med Sakkeus? Han har jo brukt sin påvirkningsevne gjennom Den hellige ånd, og Sakkeus har besvart det. Han har brukt sin frie vilje riktig og respondert på det kallet fra Gud, både gjennom Den hellige ånd og gjennom det Jesus sier til ham. Så han jubler over dette byttet, som om han har funnet at denne skatten på dette jordet, denne skatten har blitt Sakkeus sin. Han har virkelig sett at hvis du skal tenke langsiktig og lurt, så er ikke disse pengene mine noe verdt når jeg er borte likevel. Det er bedrag. Så han ønsker tvert imot å gjengjelde og gi til de som trengte det mer. Og sånn er det med et omvendt hjerte. Det vil ordne opp i det som er mulig. Og utover å gi til halvparten til de fattige, så sier han at har jeg presset penger av noen, og det hadde han sannsynligvis gjort, så skal de få firedobbelt igjen. Og det var mer enn det loven, som også var beskrevet i Moseloven, mer enn det loven krevde. Og det er noe som kjennetegner en ekte omvendelse. Da vil man gjøre mer enn tilbake. Da spør man ikke, hvor mye må jeg gi tilbake til Gud for at det skal være akseptabelt? Nei, det er det som er forskjellen på en legalist og en som er født av ånden. Han vil gjøre mer enn det som kreves. Og han er glad i tillegg. Så hva er forskjellen på disse to rike mennene som vi har møtt i Lukas 18 og 19? Vi kan faktisk
Vi kan si at denne rådsmannen, som den rike unge mannen, han hadde sin stolthet og ære i veien fremfor å ydmyke seg for Gud. Han var selvrettferdig, og han så ikke sitt eget virkelige behov for Jesus. Han ville bare få bekreftelse på sin egen fortreffelighet. Og vi skal ikke ta opp historien om den rike unge mannen, fordi vi skal nemlig se på at de to mennesketypene, de møter hverandre i et annet sted i Lukas 18. Og da skal vi bla tilbake til vers 9 i Lukas 18, og der står det om denne lignelsen som Jesus forteller om den tolleren og denne rettferdige, står det. Vi leser ifra vers 9. Han sa også denne lignelsen til noen som stolte på seg selv at de var rettferdige og foraktet de andre. To menn gikk opp til tempelet for å be, og den ene var en fariser, og den andre en toller. Fariseren sto for seg selv og ba slik: Gud, jeg takker deg fordi jeg ikke er som andre mennesker, røvere, urettferdige, horkarer eller som denne tolleren. Og jeg faster to ganger i uken, og jeg er i tiende av all min inntekt. Og så står tolleren langt borte og vil ikke engang løfte sine øyne mot himmelen, men slo seg for sitt bryst og sa: Gud, vær meg synder nådig. Vær mine synder nådig. Og det er det Zacchaeus signaliserer her. Han vil bli forsonet med Gud og mennesker. Han ønsket å gjøre opp med både Gud og disse menneskene han hadde skuffet. Så hvem var det som sto igjen som den rettferdige etter denne bønnen? Denne rettferdige, i vers 14, jeg sier dere, denne gikk rettferdig gjort ned til sitt hus fremfor den andre. For hver den som seg selv opphøyer skal fornedres, og den som seg selv fornedrer skal opphøyes. Så det Zacchaeus gjorde denne dagen, det var å fornedre seg selv. Han så ikke på sin ære. Han hadde ikke så mye ære igjen i andres øyne heller. Han hadde ikke så mye å miste, men hadde han det mye ære å vinne hos Gud. Så avslutter denne fortellingen om Zacchaeus i vers 9, og da står det at da sa Jesus til ham: I dag er frelse kommet til dette huset. Altså, for også han er en Abrahams sønn. Ja, og da skal vi se litt nærmere på hva betyr det at han sier at Zacchaeus var også en sønn av Abraham. Var det å bekrefte hans etnisitet? Nei. Det visste jo alle at han var en jøde. Det ble også brukt mot han, for han hadde jo egentlig mer lys over det gale han gjorde enn det som var bra var. Men da skal vi se på en tekst som belyser det, er i Galaterne 3, 6 og 7. Som Paulus sier om det å være Abrahams barn. Der står det i vers 6. Liksom Abraham trodde Gud, og det ble regnet ham til rettferdighet. Derfor skal dere vite at de som har tro, de er Abrahams barn. Derfor kan vi også være Abrahams barn. Det er uavhengig av etnisitet. Men vi må tro, og det var det som ble lest i tekstlesningen i dag. Det var at Jesus vil frelse alle som vil tro. Men da må vi definere hva tro er. Men det kan vi se på Abrahams liv også. Det er å følge hans progresjon. Og selvfølgelig Jesu liv. Men Abraham hadde en solid vekst i sin tro. Og til slutt så viste han en veldig stor tro når han ville ofre sin eneste sønn, akkurat som Gud gjorde selv.
Og han hadde også en tro på at Gud var sterk nok til å vekke han opp igjen. Da har du sterk tro. Så ved å erklære dette her, så ble Sakkeus adoptert inn i Jesus sin sanne menighet. Han ble ren. Da kunne han med stolthet si at han hette Sakkeus, og at han var ren. Han var så ren som han kunne bli. Og de andre i menigheten skulle behandle ham med respekt. Fordi menneskesønnen kom ikke for å fordømme, men for å berge. Og alle mennesker skal derfor få en sjanse til å rette opp i livet og rette opp i det som har gått på tverke. Det er ikke å være naiv, men det er å følge Jesu eksempel som menneskefisker. Her ser vi det er fem roller i denne fortellingen grovt sett. Vi har synderen selv, Sakkeus. Vi har den hellige ånd som hadde påvirket Sakkeus på forhånd. Og så har vi han ble påvirket gjennom døperen Johannes, som var en forkynner. Og så har vi denne flokken, menneskeflokken rundt Jesus. Og så har vi Jesus selv. Det er fem roller her, kan man godt si. Hvem av disse er det som vi bør forsøke å identifisere oss med og spille rolle? Jeg tror vi kan noen ganger sette oss inn i Sakkeus sitt sted. Det viser at man har selvinnsikt. Og så har vi Den hellige ånd. Skal vi ikke prøve å fylle rollen til? Men så har vi Johannes døperen. Skal vi fylle hans rolle? Ja, vi skal forkynne det som er rett der, og det som er galt. Skal vi fylle rollen til denne flokken som fulgte Jesus her? Den innstillingen de hadde? Tror ikke det. De bidro ikke med så mye positivt. De skjermet Sakkeus fra å se Jesus. Så han måtte klatre opp et tre. Det gikk jo det. Og de murret mot skaperen selv. De hadde ikke tro på at det Jesus sa og gjorde, var riktig. Og så har vi Jesus nevnt til slutt. Skal vi fylle hans rolle? Ja, jeg tror det. Vi skal vise omtenksomhet og kjærlighet og akseptere en omvendt synder som er på vei, uten å være naiv. Så det synes jeg er en flott historie. Det er håp for oss alle. Når vi kommer til han, vi lyder Den hellige ånds stemme, vi lytter til Den hellige ånds stemme, og vi tar imot forkynnelse med all godvilje og sjekker om det er slik som det er skrevet. Så vil vi være på trygg vei alle sammen. Takk skal dere ha.